Så jeg har så jævlig uflaks hver gang jeg får bort. Men det som er planen nå, jeg skal gå opp til tårnet, så jeg må gjøre det her lukket. Og så har jeg jævla godt oversikt over noe jorda lenger nede. Men siden det har vært bare en felling på den løgen, så har det jo mye skitprat. Skit litt! Stemmer så var skitprat. Skit litt! Noe resultat. Da tenker jeg vi kan se på det først. Kjør. Ja, Løgen, du må ta en sånn intro da. Ja. En intro. Intro. Til vloggen. Filmen. Det kan det bli. Oi. Mitt jeger i filmen? Ja. Ja. Den introen skal gå ut på at vi skal på bokjakt. Ja, det vi skal, ja. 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 Det blir jo skøy. Hvor artig! Ja. Bukkejakt på Fosen. Og du tror det blir... Du har vært litt kokke, da. Det blir garantert. Helt sikkert. Garantert, sin. Ja. Hvis ikke det blir, så blir det ikke frett. Da blir det ikke frett. Da har vi skyttet vegring. Så det er ikke så vidt folk skøtter seg bok nå. Det er ikke for alle skøtter seg bok. Det er såpass simpelt, ja. Jeg er prosent fornøyd i garanti. Ja, vi får se da. Ja. Det lånet godt med runden i går, hvertfall. Ja, det er sånn du ser kjekstavene. Men helt det her, vet du. Klart for å se litt. Vi sover ikke. Var ikke hjemme. Nei. Nei, men da får vi bare se da. Ja. Gritt, ja. Kveldsøkt, ja. Kveldsøkt. Ja. Det er litt sent, da. Men det er jævlig varmt, så jeg trodde ikke jeg gjør noe. Litt sent. Ja, klokka 7. Jo, men det... Tror jeg var varmt, da. Ja. Og nå... Boker garanti. Ja, da kan du... Stod kjeft på det. Ja. Skills that kills. Skills that kills. Ah!
klistremper jeg meg nærmere, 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 nærmere. Og så forsvann jeg ned igjen.
litt sånn det mellomrommet nå med vannet. Vent da, hvor skjønt det er. Ja, det var slått alt av gress oppe her, så da bruker jeg som regel å trekke litt lenger bort i høgene, når det ikke er noe mat å finne her. Men uansett, håper jeg dere likte det som ble vist. Den fellingen av Kristian, den situasjonen der, den var helt magisk å være med på. Hele helgen egentlig, selv om det ikke ble nok. Det er synd. Men det er bare 3 dager inn i bokjakta. Det blir jo vanskeligere å lokke enn etter hvert nå, men snikjakt funker det også. Nei, inntil neste gang. Ha det bra. Så skal jeg prøve å få litt mer fellinger fremover. Da blir det litt artigere å se på.